God morgen. Jeg har pyntet meg i dag, siden det er onsdag, som du kan se. Oh yeah. Jeg hadde klokka på 8. Det var bare sånn. Det trengte jeg egentlig ikke å stå klokka 8, fordi at jeg har ikke forelesning i dag. Så jeg satt meg bare på 8, så kunne jeg starte herifra. Og så... Det var ikke klokka 9 til klokka 8, så jeg tar klokka 9, det er greit. Så gikk det klokka 9, og jeg var ikke sånn veldig trøtt. Jeg bare syntes det var sykt godt å ligge i sengen, så jeg bare, jeg kan ligge et kvarter til, siden det var så sykt godt. Da våkna jeg klokka 9:15. Herregud hvor trøtt jeg var, jeg klarte nesten ikke å åpne øynene. Og så slumret jeg til 9:30, og så til 9:15. Men jeg leste ut boka mi. Hvor er det nå? Jeg leste ut Midnattsrosen. Det er jo Lucinda Riley som har skrevet den. Hun har skrevet en bok som heter Orkideens hemmelighet. Og den har jeg hørt om før. Den tror jeg er litt ganske populær. Så, men den her var kjempespennende. Så les den. Eller hør den på lydbok eller uansett. Jeg synes den er skikkelig bra, så... Og dagens kaffekopp er en anamønkopp, som er av de her to små søte. Jeg husker ikke hva de heter. Svimle og dimle. Nei, et eller annet. Hvis du husker det, si det til meg. Ja. Jeg ser litt syk ut, faktisk. Jeg filmer jo, eller sånn, jeg har jo filmet veldig mye det siste året, og... det er jo alltid, altså jeg filmer jo ikke hele dagen min, altså selvfølgelig, filmene er jo bare 10 minutter, men dette kommer til å ta lang tid hvis det skal gå sånn her. Men uansett, det jeg prøver å si er at jeg filmer jo ikke alltid, og det er ikke alltid jeg har lyst til å filme, men nå har jeg lyst til å filme, for at hver gang jeg filmer så er jeg veldig, veldig glad, og ingen andre følelser enn hallo, liksom, og det er jo selvfølgelig, det er jo, altså, som regel er jeg jo i sånt humør, men det er jeg ikke noe som du kanskje kan se, og det har jeg lyst til å vise litt, at jeg kan være sånn her også. Det er ikke så veldig mange personer som har sett meg sånn her, og nå viser jeg det til mange, men det får bare være. Det er noe jeg har... tenkt på at jeg har lyst til å snakke om eller skrive om på bloggen, men har liksom ikke samtidig ikke hatt så veldig lyst enda, og jeg liksom merker jo at det er litt vanskelig enda og skal snakke om. Den dagen jeg for fra Kristiansand til Bodø den 11. august så måtte vi avlive på Kiara. Hun hadde vært kjempe dårlig fra dette var på en mandag, og hun begynte å bli dårlig på den fredagen, og det var ikke akkurat så veldig mye vi kunne gjøre, i og med at det var helg. Den helgen tror jeg er den verste helgen i mitt liv. Grunnen til at jeg ville filme, altså grunnen til at jeg ville fortelle det, og liksom hvertfall få det ut til noen, er at jeg har vært veldig, veldig dårlig humør siden jeg kom hjem, og... har liksom ikke skjønt det, liksom snakket med vennene mine og bare, jeg skjønner ikke hvorfor jeg er så sur hele tiden. Men jeg ville bare si det, og forhåpentligvis vil det lette litt på hjertet mitt, hodet mitt, uansett, bare å si det. Så vet dere det? Ja, jeg skal slutte å snakke om det her, og jeg har brukt cirka en halvtime på å si de her få ordene. Så nå håper jeg det... for min egen del, det er mest for min egen del at jeg filmer det her, bare å få det ut. Sånn, nå har jeg vasket ansiktet og sminket meg litt, og skal gå på butikken. Nå er jeg hjemme fra tur, og jeg brukte så lang tid fordi jeg er så støl. Jeg klarer nesten ikke å gå normalt, eller jeg klarer ikke å gå normalt. Så det var ganske vondt, og det er veldig varmt ute. Jeg trodde ikke det skulle være så varmt, men det er det, så jeg lurer på om jeg skal
ta lunsjen min ute. De hadde tilbud på ciabatta-rundstykker, eller hva det heter, ciabatta, på butikken. Så jeg kjøpte noen det, og det husker jeg så godt for mamma brukte å kjøpe det da vi der var lite. Så jeg har på Philadelphia og okserull og agurk. Så skal jeg ta meg et herlig glass med juice. Åh, det skikkelig varmt, så jeg tror jeg skal ta med meg lunsjen min og pensumboka og sette meg ut og lese og bli ferdig med det for dagen. Jeg fant ut at jeg ble lei av kjæresten min, så jeg fikk meg en ny. Det nå så en i det julekalender. Hilsa du på noen? Nei. Se hit. Har du vært for å se Barilla? Har du noe å si? Har du blitt et nytt menneske? Angrer du på at du ble lag med meg nå når du ser hvordan jeg ser ut? Sånn fikk jeg også det da jeg fikk brilla. Nå har jeg dusja, og skal håret være veldig godt. Jeg har fått meg en ny shampoo, eller ny shampoo, den jeg fikk av nå i... for lenge siden. Men uansett, den lukta så sykt godt. Jeg har lyst til å spise på håret mitt, men jeg skal ikke gjøre det. Nå skal jeg lage blomkålsuppe fra bunnen av. Jeg oppskritt jeg fant på fotballfrisen blogg. Jeg hadde lagret den oppskriften fra før, men jeg kan ikke huske å ha laget den, så... Det litt spennende, så jeg fikk sånn akutt lyst på suppressa. Jeg glemte å fylle maten. Nå har vi spist og sett en episode Modern Family. Ja, vi har begynt å se på det. Og vi skal vist på Dag Sørås i kveld. Han kommer til sørsida, skulle jeg si. Så vi skal... på det, så da må jeg vel sminke på litt. Det enda veldig rart å se meg selv blond. Så nå har jeg sminket meg. Tenkte å gjøre noe annet med håret mitt, så... Åh, se på det sminket, det så kult. Det en fisk. Love it. Nå skal jeg lage banan. Jordbær, is, eller is og is. Jeg skal, det her banana, most, og så det jordbær, proteinpulver i. Så skal jeg sette i fryseren, så det sikkert godt å stivne til vi kommer hjem i kveld. Jeg har vært der eneste. Har du laget kamera? Ja. Vi skal lage det jetteriktig på den ene. Altså, på Facebook så når man skal lage en ny gruppe. Ja, har du ikke hørt det? Det er en liten. Ja. Du skytter den ballen da? Ja. Er du spent? Gøvest. Jeg har hørt musikk og leiligheten min og koset meg, og så ringer det på døra mi. Der står naboen min, gamle Even. Som eksisterer. Du er i bibelbeltet fra sånt, da. Jeg vet ikke faen om det her er bibelbeltet, man. I så fall, de som kommer og ser meg avskyr religion enda mer enn jeg gjør. Nå har vi kommet oss hjem litt senere enn forventet, så vi må bare gå og legge oss en gang. Så... ja, fikk ikke laste opp den videoen i dag, men god natt. God natt, Halvard.